Nyttefunksjon og optimal godekombinasjon ved fullkomment komplementære goder og fast oppskrift. Det er vanskelig å komme på gode eksempler fra dagliglivet der vi har et valg mellom to fullkomment komplementære goder. Grunnen er at vi ikke setter godene opp mot hverandre når vi velger, men heller velger begge eller ingen. At noen skulle gruble over om de helst vil ha en høyresko eller en venstresko ville være absurd. Ikke goder blir solgt sammen som én enhet. En enslig sko regnes ikke som et fullstendig produkt. Kjøper vi sko, kjøper vi et par. Hvis to goder er fullkomment komplementære, vil vi oppfatte begge godene som verdiløse uten den andre. Bare tenk på hvor lite nytte du har av en bil uten drivstoff eller en mobiltelefon uten nettdekning. Og andre veien, du har ingen glede av et mobilnettverk hvis du ikke har en mobiltelefon heller. Mange fullkomment komplementære goder har den egenskapen at det ønskede relative mengdeforholdet mellom godene er gitt av en fast oppskrift. Mat kan tjene som et eksempel på det. Mye av matkonsumet vårt handler om inngrodde vaner som ikke lett påvirkes av markedsforhold. La oss si at i Norge har alle barn samme faste frokostmeny som består av to skiver brød og ett glass melk. Denne kombinasjonen utgjør dermed en enhet, nemlig en frokost. Det er ikke aktuelt å justere konsumert mengde brød og melk når relative priser endrer seg, og for eksempel bytte til én skive brød og to glass melk per barn, fordi brød har blitt dyrere og melk billigere. Familien vil fortsette å etterspørre samme relative mengde melk og brød så lenge de har råd til det. Det betyr at har du to brødskiver og masse melk, eller masse brød og ett glass melk, har du fortsatt bare én frokost. Hvis disse godene samlet sett blir dyrere, vil familien kanskje tilpasse seg ved å kutte ned på andre goder, heller enn å endre frokostvaner. Skal disse barna få muligheten til å prøve alternative frokostmenyer, må noen driste seg til å bryte noen kulturelle barrierer. Når vi skal finne en passende matematisk funksjon for å uttrykke denne preferansestrukturen, kan vi ta utgangspunkt i at en riktig sammensatt frokost er en ufravikelig oppskrift som gir én enhet nytte per enhet frokost. Melk eller brød som blir til overs har ingen nytte og skal ikke føre til økt funksjonsverdi av nyttefunksjonen. Nyttefunksjonen må være en funksjon av to variabler, én for hvert gode. Her definerer vi x1 som antall skiver brød, og x2 som antall glass melk. Vi må finne en funksjon som er slik at funksjonsverdien blir lik antall komplette frokoster, selv om det skulle bli noe til overs. Optimalt antall brødskiver er to ganger antallet frokoster. Har du mer enn dette, går overskuddet til spille. Hvis vi løser denne her ligningen for funksjonsverdien u av x1 x2, får du at den er lik en halv ganger antallet brødskiver. Optimalt antall melkeglass er det samme som antallet frokoster, og omvendt. Å skaffe seg mer melk enn det antallet frokoster tilsier, er bortkasta penger. Hvis mengdene ikke er riktig balansert, er det det gode det er relativt minst av som bestemmer hvor mange komplette frokoster du får. Vi har to glass melk, nok til to frokoster, men én skive brød gir ingen frokost, fordi det er mindre enn to. To skiver brød gir én frokost, fordi det er to. Tre skiver brød gir én frokost,
fordi det mindre enn fire. Fire skiver brød gir to frokoster, fordi det fire. Hvis vi nå fortsetter å øke antallet brødskiver uten å øke antallet glass melk, er det melkemengden som blir den begrensende faktoren. Alt dette passer med at vi bruker en nyttefunksjon på denne formen. U av x1 x2 er min, står det her, og i klammeparentes, halvparten av x1, x2, slutt på klammeparentesen. Min her betyr minimum, og funksjonsverdien er da den av de to uttrykkene på hver side av kommaet som er minst. Vi ser at denne nyttefunksjonen innebærer at nyttenivået for en frokost bestående av to skiver brød og ett glass melk er lik 1. Det er slik fordi to skiver brød er det samme som at x1 er lik 2, og en halv ganger x1 er lik en halv ganger 2 er 1. Så til venstre for kommategnet i nyttefunksjonen står det 1. Videre betyr ett glass melk at x2 er 1, slik at vi har 1 også til høyre for kommategnet. Og minimum av 1 og 1 er 1. Denne nyttefunksjonen gir slike indifferenskurver, med fasong omtrent som bokstaven L. Velger vi den indifferenskurven som er innerst i diagrammet, det vil si nærmest origo, ser vi at denne L-en har en knekk der x1 er lik 2 og x2 er lik 1. Herfra stråler indifferenskurven ut i to rette linjer som er parallelle med aksene. Det er fordi alle kombinasjoner av ett glass melk og minst to brødskiver er nok til én og bare én frokost. Men har du flere enn to brødskiver, får du brød til overs. Med andre ord. Øker vi antall brødskiver til 3, som vi har gjort her, mens melkemengden holdes fast, øker ikke nytten. Fordi nytten er bestemt av det minste av de to leddene inni klammeparentesen. Derfor skal du fortsatt befinne deg på samme indifferenskurve. Økes derimot begge variablene inni klammeparentesen til det dobbelte, blir nyttenivået 2. Da flytter vi opp til den neste indifferenskurven. For å se på denne nyttefunksjonen på en mer generell form, bytter vi ut parameterne inni klammeparentesen med symbolene A og B. Det er greit å kunne resonnere seg fram til hva disse parameterne må være når du har fått oppgitt oppskriften på en optimal godekombinasjon for to fullkomment komplementære goder med fast oppskrift. Siden optimal løsning betyr at det ikke blir noe til overs av noen av godene, kan vi slå fast at uttrykkene på begge sider av kommategnet inne i klammeparentesen må være like. Altså ax1 er lik bx2, som medfører at x2 er lik abdel x1. Optimal løsning på denne oppgaven må tilfredsstille to betingelser. Betingelsen om at x2 er lik abdel x1 tilsvarer tangensbetingelsen for denne nyttefunksjonen. Løsningen må samtidig oppfylle budsjettbetingelsen. Budsjettbetingelsen ser alltid slik ut. P1 x1 pluss P2 x2 er lik R, som medfører dette. Her har vi substituert tangensbetingelsen inn i budsjettbetingelsen, så faktoriserer vi ut x1 og dividerer på parentesen foran x1. Dermed har vi funnet x1. Og når vi har funnet x1, er x2 gitt av tangensbetingelsen. Dermed har vi funnet optimal mengde av begge godene.
Jeg bør legge til at dersom vi får noe annet enn hele tall til svar, må vi runde av nedover til nærmeste hele antall pakker, i hvert fall hvis det er slik at vi kun er interessert i å konsumere hele pakker. Optimal løsning av denne oppgaven i godediagrammet fremkommer som samlingen av alle punkt der budsjettlinjen berører indifferenskurvene i knekkpunktet. Her ser vi et sett av budsjettlinjer som alle berører hver sin indifferenskurve. Og her er et annet sett budsjettlinjer. Disse budsjettlinjene har andre relative priser enn de forrige. Hver budsjettlinje representerer en gitt inntekt eller budsjettramme. Og her er linjen som knytter sammen de optimale godekombinasjonene. Denne linjen forener alle punkt som oppfyller tangensbetingelsen. Andre eksempler på komplementære goder med fast oppskrift. Fire studenter møtes for en fredagspils og syns at en pizza også må være med. Eller to pensjonister treffes for en kopp kaffe og syns en kokosbolle må til for å gjøre opplevelsen komplett. De økonomiske konsekvensene av at goder er komplementære i bruken kan du lære mer om når du lærer om krysspriselastisitet.